Ja, nytt år og nye muligheter heter det, men covid-19 er jo her fortsatt og herjer både her i Vålar og rundt omkring. Det er litt usikkerhet for mange og sykdom for mange. Vi har fått samlet noen her i januar som skal være på sin måte med sitt utgangspunkt, dele noen tanker og erfaringer med oss. Og vi begynner med deg, Svein Terje Kjønbrotten. Hvordan er det egentlig på Heia i det nye året? Er det fortsatt stengt? Vi har åpent for bestillinger, men slik på dagbasis så er nå samtlige ansatte permittert. Tas inn at da vi får noe som er litt større. Skjønner. Hvis vi spoler tilbake til romjul og andre juledag, helt mørkt var det på Heia. Det skulle kanskje ha vært en 500-600 glade festdeltakere der inne. Alt har visst blitt avlyst, Svein Terje. Hvor mye taper du på dette her, og hva går egentlig Vålar glipp av i den romjula og i desember? Nei, det er jo siste lørdagen før jul, så hadde vi beregnet 500 besøkende, og andagsfesten hadde vi beregnet 500. Det er 1000 mann. Totalt sett i desember så har vi hatt avbestillinger på 1,1 million. Og det er klart, den sosiale biten for jul og desember og folk som kommer tilbake fra byen og besøker familie og lyst til å gå ut og møte venner, så det er tragisk. Ja, det er det. Virkelig. Over til deg, Victoria Vinje. Du er jo ferdigutdannet som lege nå. Hvordan har studietiden vært for deg, både med og uten covid-pandemi? Aller best har den selvfølgelig vært uten pandemien, med samholdet på studiet og alt. Jeg fikk fullført de siste månedene på det også. Men ja, jeg har stort trivdes alt i alt. Bra. Vi ser jo på undersøkelser som viser at det er behov for mange nye ansatte i helsevesenet fremover. Og hvordan, nå er du utdannet som lege nå, men hvordan vil du markedsføre overfor andre unge de ulike jobbmulighetene som helsevesenet har? Jeg tenker ja, både på ulike skoler, fagbrev og studier, og hvordan det er å jobbe i helsevesenet? Jeg synes det er veldig fint å jobbe i helsevesenet. Det er en stor arbeidsplass med behov for veldig mye ulike kompetanse, både innenfor det praktiske, den liksom tenker på som en sykepleier eller en lege, men det er jo også veldig mye administrative oppgaver i helsevesenet, og pandemien har jo vist det mulig med liksom behovene og innenfor FHI og mer sånne kanskje informasjonsflytoppgaver, altså ja, så jeg tenker jo at det er en veldig trygg og fin arbeidsplass som bare vil øke i vekst da, fremover. Og du, Martin Aas, du har akkurat blitt deleier hos Trygve Myhra Rørleggerforretning. Gratulerer så mye med det. Og hvordan er det egentlig å være selvstendig næringsdrivende og såpass ung som du er? Jo, tusen takk. Nei, jeg skal si ja. Det er helt fint. Jeg sitter litt mer inne enn det ute akkurat nå. Men utenom det så er det vanlig hverdag. Skjønner. Ja, den Trygve Myhra AS, det har jo vært gjennom flere, tre generasjoner, en veldig kjent og solid rørleggerbedrift her. Og det er jo litt av en tillitserklæring til deg og kompanjongen din dette her. Og kan du fortelle litt om hvordan dette startet og hvordan du har klart det? Jeg begynte jo hos Trygve Myhre på Olavtale i 2011, hvor jeg gikk videre som lærling og tok kompetanseprøve videre til svennebrev. Og hatt 10 år der og visste at det har jo vært prat på at de skulle gi seg, eller at noen må ta over stafettpinnen der. Og jeg ble spurt og om jeg var interessert i å ta over, men at jeg antageligvis måtte ha med meg noen. Og da har jo en Lars pratet sammen i lystere lag hele tiden om at nei, dette skulle vi ha tatt over.
Så vi møttes på en torsdag og pratet med Myrra på en mandag og sa at vi er interessert i å kjøpe opp dette her. Imponerende. Ja, det må jeg si, det må jeg si er veldig en fin reise du og en tillit du har fått der. Det er veldig, veldig bra gjort. Hvis vi da går over til Forestia og deg, Hilde Slettvold, som personalsjef, hvordan er jobbmulighetene hos dere? Nei, hos oss er det bra med jobbmuligheter slik sett. Både på kort sikt og lang sikt så er vi jo en stor arbeidsplass og har kontinuerlig behov for folk. Ja. Ja, dere er jo selvfølgelig vår største private bedrift med stor margin, og vi er jo alle stolte av Forestia alle i Våler. Hvordan jobber dere med både rekruttering og kompetanseoppbygging? Nei, innenfor rekruttering så er det jo en del altså, ordinære rekrutteringssituasjoner. Det vil si at noen slutter og vi må erstatte noen. I tillegg så jobber vi jo med lærlinger. Og vi har også ganske tett samarbeid med blant annet NAV og andre aktører, slik at det vi har åpnet for både praksisplasser, og nå jobber vi blant annet i et veldig spennende prosjekt med NAV og Senter for voksnes læring i forhold til å tilby unge arbeidsledige muligheten for å både opparbeide seg praksis, men også få en formell utdanning. Så veldig startfasen på det prosjektet, men det er kjempespennende. Da det gjelder kompetanse for øvrig, så er det veldig viktig for oss at våre egne ansatte også får muligheten til å skaffe seg en formell utdanning, det vil si gjennom praksiskandidatordningen. Og vi har tre stykken som nå er ferdige med teori og er klare til å ta fagbrev. Så starter vi en ny runde nå til våren med teori for nye praksiskandidater. Og det er veldig viktig. I tillegg så prøver vi å være med der det skjer, både på å være med å påvirke hva som på en måte ligger i de ulike utdanningene, og alle initiativene nå som kommer på teknisk fagskolenivå, det blir jo veldig viktig på etter- og videreutdanningsfronten, så det er masse spennende som skjer. Omfattende selvfølgelig og imponerende, Hilde. Takk for veldig god informasjon om det. Hvis vi da ser litt fremover og tenker at den pandemien her må jo på et eller annet tidspunkt komme til en ende, og vi får en ny normal situasjon. Og for deg, Svein Terje, hvordan tror du den nye normal situasjonen kan bli for din bransje? Er det alltid fra kurs og konferanser og hotellovernattingene? Og blir det noe trøkk igjen etter pandemien? Ja, hadde kunnet spå det. Vi fikk jo gjennom Haslemoen AS kontrakt med HV. Og vi vet jo at de mest sannsynlig kommer tilbake, noe jeg har ordentlig trua på. Samtidig så har vi jo spennende prosjekt her på Heia. Så vi får se henne lander, men det er mye bekymring ute blant folket. De er ikke så sosiale som de var, og det tror jeg kommer til å henge i god stand enda. Men hvordan tror du at Heia sin plass i det markedsbildet der er? Altså, blir det omsetning og gjester og sånt? Eller hvordan ser du på Heia i dette nye markedsbildet? Jeg har trua på kurskonferanse, minnesamvær, barndåper, bryllupper, hele den biten. Nå har de jo utvidet på trafikksenteret, så den overnattingsbiten, der tror jeg må finne på noe nytt. Nettopp, ja. Apropos marked og kunder, det er kanskje litt søkt å bruke det når vi snakker om helsesektoren, Victoria, men dere har jo hatt ekstreme arbeidsbelastninger nå i pandemien, og hvordan har du merket det selv? Nei, det har jo vært mye ekstra belastning i den tiden her, og et av de viktigste som man merker veldig tett på kroppen er jo at hver enkelt pasient krever ekstra mye på grunn av smittevernhensyn.
rett og slett, og at man må isolere på mye, mye lavere grunnlag enn man har gjort tidligere, da. Og det krever tid og ressurser. Ja, skjønner det. Og etter pandemien, Victoria, i en ny normal situasjon, hvis du skulle dele noen tanker med oss, hva tenker du kan bli viktig for oss alle da, i en sånn ny normal situasjon? Nei, det må jo være å finne tilbake til det sosiale gode som vi hadde før pandemien, og komme tett på noen, at klemme hverandre, stå oppå hverandre omtrent på en konsert og synge, og jeg tror det blir... Det tar nok litt tid, som en Svein Terje sa, at det kan henge i. Man merker det når man er på butikken, at nå kommer det noen litt nærme. Altså, det sitter veldig i oss akkurat nå, men jeg håper at når pandemien er over, så at vi får glemt det der, og vi kan opparbeide oss gode sosiale relasjoner. Fine betraktninger. Hos dere da, Martin, merker dere pandemien nå? Nå merker vi ikke så mye som det vi gjorde da den først traff. Da den traff, så ble det helt dødt hos oss. Da var det kunder som ringte og sa at de ikke ville ha besøk. Og nei, det ble rolig, men det har tatt seg opp at nå, synes jeg. Bra, bra. Jeg er litt nysgjerrig, vet du, Martin, og tenker på at du med din alder og det du har gjort disse årene, da, om hvis du skulle gitt råd nå da, til andre unge som lurer på det med utdanning eller valg av yrke og sånt, hva vil du si til de unge nå, de som kanskje er fra 16 år og oppover? Nei, de må finne seg et yrke som de trives i. Det skal være artig å gå på arbeid. Det er det viktigste egentlig, finn noe du liker å drive med. Og du har jo funnet noe her, og du har jo virkelig fått tatt ansvar, så all honnør til deg, Martin, og den reisen du har vært på, det må jeg si. Og tenk på alder, nå går vi til deg, Hilde, med alder, og Martin er unge. Hva aldersfordeling har dere på Forestia nå? Nå har du muta litt, Hilde, så da må vi... Det går bra. Beklager. Nei, vi deler jo alderssammensetningen hos oss i tre kategorier, og vi er nå, vi må ha litt jukselapp, vi er nå 34 stykken som er under 30, det er vi jo glad for. Så er vi 79 stykken som er mellom 30 og 50, og så har vi 75 stykken som er over 50. Av de som er over 50, så er det hele 30 som er over 62. Ja. Og hvis vi spoler tilbake til spørsmålet i stad, i forhold til muligheten for jobb hos oss fremover, så er jo dette her skrudd sammen, slik at mye til svaret ligger også i alderssammensetningen, og at vi står overfor et generasjonsskifte, det gjør vi. Derfor er det også viktig å satse på det som jeg også sa med utdanningsveier og få heve den kompetansen og tiltrekkes den kompetansen. Men hvis vi da oppsummerer det, så betyr jo det at vi bruker jo å si, de fleste av oss sier det, vi skulle hatt flere og flere arbeidsplasser i alle regioner, også i vår region, for da får vi flere innbyggere. Men det vi også oppsummerer med her da, er at vi har jo mange ledige arbeidsplasser og flere blir det. Det er jo et form for paradoks. Har du gjort noen tanker om det, Hilde? Ja, jeg tenker jo kanskje at det dreier seg om markedsføring og rekruttering. Og et sammensatt tilbud, da. Skal du få tiltrekke nyinnflytte, så må du på en måte ha en hel pakke å tilby. Det er ofte to stykker som skal ha hver sine jobber. Det er alt som har med skole både og barnehage, videregående og fritidsaktiviteter. Så det er nok et veldig sammensatt bilde som er viktig at hele regionen på en måte tar inn over seg i forhold til det å gjøre det attraktivt å flytte hit og fortsatt bo her, da. Viktig og fin ord på slutten der, Hilde. Tusen takk alle sammen for praten og fortsatt godt år.
Ligeså. Takk.